Takk, president. La meg først bare presisere at vi her snakker om 1% MC-miljø. Vi snakker ikke om de 99% andre aktørene i MC-miljø som positive utøvere av en interesse for motorsykler. Her snakker vi om den 1% som Kripos omtaler som det best organiserte og hurtigst voksende organiserte kriminelle nettverk i Norge. Det alvorlig. Etter undertegnets mening så snakker vi her om et skyggesamfunn og framveksten av et skyggesamfunn som setter seg over demokratiet. De har egne lovgivende, dømmende og utøvende organer i 1%-klubbene. De har et kvinnesyn som representert ved at den høyeste status en kvinne kan ha i for eksempel MC-klubben Outlaws, som en 1%-klubb. Den høyeste status en kvinne kan ha som klubbens eiendom, ikke som medlem. Stortingsmeldingen om kampen mot organisert kriminalitet og Politidirektoratets handlingsplan mot 1%-miljø et veldig godt grunnlag for å debattere denne saken. Det gjort et godt arbeid politimessig og politisk. Når Høyre likevel velger å fremme et representantforslag om dette temaet, så det fordi vi tar utviklingen på alvor, det vi ser i hele Norge nå. Dette miljøet i vekst, og det særdeles mange kommuner som nå ser disse miljøene representert på ulik måte i sine nærmiljøer. Det må vi ta på alvor, og det understreker nettopp det vi debatterte grundig i stortingsmeldingen om kampen mot organisert kriminalitet, nemlig den brede innsatsen og det gode samarbeidet mellom offentlige organer, myndighetsorganer, kommuner og næringsliv. Ved å sette fokus på nettopp kommunenes rolle i forslag nummer 1, så har vi synliggjort det perspektivet. Tidligere i år så var justiskomiteen på besøk i Brussel, hos Europol. Det var vel ikke i Brussel, det var i Haag. Vi var hos Europol. Og da var det hyggelig som representanter fra Norge å høre den gode omtalen og den rosen Europol ga til det arbeidet politiet i Norge gjør i kampen mot 1%-miljøet. Politiet representert ved Kripos her hjemme. Derfor det også overraskende å se at man ikke i større grad bruker den kapasiteten og den ressursen Kripos i større grad til å bekjempe 1%-miljøet. Og det overrasker representantene fra Høyre når vi ser eller hørte i høringen i saken at Kripos får tildelt 10 000 spaningstimer fra Oslo politidistrikt til å drive egen spaning mot organisert kriminalitet, men har kun brukt 100 av de 10 000 timene. Fra denne talerstol skal ikke jeg bidra til noen spekulasjoner om hvorfor det slik, men når vi foreslår at vi vil gi Kripos øket operativ kapasitet, så det nettopp for å understreke at vi ønsker å benytte den kapasiteten, kunnskapen og kompetansen som Kripos besitter i å bekjempe disse miljøene. Vi foreslår videre at vi skal styrke informant- og vitnebeskyttelsen, og det ut fra tankevekkende eksempler fra Riksadvokaten om saker, alvorlige narkotikasaker som trukket fra norske rettssaler av Riksadvokaten av hensyn til vitnenes sikkerhet. Vi foreslår også endringer i våpenloven, både om innførsel og registrering av plomberte våpen, og vi foreslår også grep i forhold til å begrense våpenkort for medlemmer av 1%-miljøet. Det gjør vi for å signalisere at når man har tatt et valg om å støtte 1%-miljøet, så får det en samfunnsmessig konsekvens, blant annet ved at man ikke får lov å ha våpen. Høyre takker for den støtten vi har opplevd i komiteen, ved at vi får nå en enstemmig innstilling på 2 av våre forslag. Vi mener det viktig, og det positivt, og det kommer til å føre til gode resultater også, president. Takk.